Det var veldig bra, aldri vært der før. Så det så litt glissent ut å begynne med, men plutselig bare ble det jo stappfullt. Så det var kjempemoro. Som vi har spilt så tidlig. Så, men det var stor stemning, og vi er strålende fornøyde. Jo, nå har ikke jeg fått sett så veldig mye, for jeg lå og halvsov på vei ut hit, for vi har hatt en lang reise. Men utenfor det jeg ser nå, så er det jo en fantastisk plass. Ja, jeg har en plass du kanskje kommer til oss. Her ja, absolutt, absolutt. Det håper jeg. En veldig flott festival med en folkelig profil. Altså det er et program som egner seg for dem som bor i området her. Det er ikke noe sånn, de prøver ikke å være sånn rockefestival for hver pris. Her er det hygge og øl og kos og folk har det bra. Det er viktig. Du er veldig fornøyd med publikum da? Veldig fornøyd. Altså ekstremt fornøyd med publikum faktisk. Skål! Nei, jo, jeg tror vi kommer tilbake hit. Det var et veldig dumt spørsmål. Klart vi kommer tilbake, det er jo en kjempeplass å spille. Vi skal jo litt bonde hjem nå. Jeg vokste opp med dem, vet du. Ma bacon. Det skal bli veldig godt. Very interesting. It's my first time here, so I think it's really nice. It was scary getting here because we flew in the little machine. From what I understand, but you can do it by road, which is with the ferry, and that must be beautiful scenery to look at. But flying was gorgeous as well. It was lovely, and I must say the audience was amazing. See you.
people like to really enjoy themselves and really feel the music, and especially very young people. And sometimes they're shy and they don't know that they can. So when you give them this opportunity, they kind of like open up themselves. Yeah. Yes, it's very, very nice here. I actually did enjoy myself so much. So I'm sure we will come back. I hear you do this every year. Yes, so I hope you'll bring us back. Yes, we hope to. Thank you. Thank you so much. God bless you and good night.